dag, alle sammen. God ettermiddag, Ellen. Vi starter med det første punktet på agendaen. Det ser ut som vi har nådd toppen på markedet. Den siste kampanjen var en stor suksess. Vi skal nå utvikle virksomheten vår til Ecuador. Det vil bli litt endringer I lederstrukturen I kompaniet, så det blir utlyst noen ledige stillinger. Fantastisk. Dette vil dere få mer informasjon om I morgen. Nå til neste punkt. Jeg gravid. Så bra! Gratulerer! Gratulerer. Gratulerer. Nice. Og jeg har klamydia. Grunnen til at dere her I dag på grunn av at dere skal ta noen tester. En for DNA, for å finne ut hvem som faren. Og en for klamydia. Så. Send videre. Per, du kan gå. Unnskyld. Hei du. Kom og sett deg ned du også. Du kan få en sånn. Så, hva venter dere på? Nei, nei, nei. Ikke gå. Dere skal gjøre det her. Dere kan gå. Noe å drikke? Nei takk, det går bra. Så fortell litt om deg selv. Hvorfor vil du jobbe på denne kondomfabrikken?